Okej, annars ska jag bara lägga en helt. Ja, men det är nästan, det hör nästan inte, tror jag. Ja, det hör nästan inte. Okej, röd färger, flippen röd, och så blå, flippen av mina blå, och så är det grön. Va? Nej, jag vet inte. De har liksom en plakat av... De har en plakat av Hobbiten 5. Okej, jag ska bara si noe till de folk på YouTube akkurat nå. Okej, jag ska begynna en ny serie. Med Lord of the Rings Battle of Middle-earth, det er det spillet heter. Det er et gammelt spill, men det er et veldig bra spill. Vi er også på sånn bra oppvokst med det, det er jo også mange. Vi har også spilt i mange, mange år. Og vi er fortsatt ganske dårlig. Så, en av de tingene som er med spillet her, det er det at det er et par bugs og sånne ting i spillet, for det er et gammelt spill. Som aldri er fikset på, for det kommer aldri en treer. Vel, det kom en treer på en måte, fordi det kom liksom en annet spill da. Lord of the Rings, Battle of Middle-earth, The Witch King. Det har jeg også forresten. Det spillet er egentlig ganske bra, det er bare det at det... Jeg tror det jeg skal holde. Jeg holder den i... Nettverk. Spill. Ja, jeg kan bare endre det her til Team TV Gaming. Lord Douche. Jeg heter Lord Douche. Jeg vet ikke hva som har skrevet Douche, så... Så jeg kamp også mot hverandre, eller så jeg kamp... Også mot hverandre? Ok, da må du... Da kommer du til å tape. Team TV Gaming, lag 1, fargerød. Men det betyr at trappene mine blir rød og sånt. Start med så mye ressurser. Jeg skal starte der. Og jeg kommer til å lage en tutorial etter hvert. Om hvordan man bruker spill og sånt. For det er veldig gammelt spill, så jeg er veldig få som vet å spille. Jeg kjenner bare noen få fra familien min som vet om det, liksom. Og så er det et par glitch, et par ting du kan gjøre i spillet som egentlig ikke burde gå an. Og det skal jeg også vise dere som man fikser det og får gjort. Ja. Det er en glitch som gjør sånn at du kan få på en måte så mye liv du vil. Det er sånn at du kan helbrede deg selv hele tiden. Og så er det en måte som gjør sånn at du kan blande to helter sammen. Sånn at du får forskjellige egenskaper fra hver. Men det blir egentlig ikke god an da. Og jeg har funnet ut... Faren min har funnet begge måtene, nå har han spilt spill for mange, mange år siden. Og så har han lært meg det, og så har jeg prøvd å finne ut det der med glitchy heroes, sånn at du får samme krefter, eller blande krefter. Så, sånn at du liksom får de kreftene lyst på noen ting, det er veldig vanskelig, det tar flere timer, jeg er ikke ferdig enda. Du må trykke på klar, ok, nå trykker på klar. Nei, vent da, du har Idreil, som helt. Er det ikke? Ok. Og så er vi forresten på et bibliotek, så det er liksom... Ok, vi begynte oss da. En farm, det gir oss penger, og så er det helt min. Og så burskytterkasserne, de som lager burskytterne. Det tar jeg ikke nå, det er helt breder, det gjør sånn at troppene får dobbelt, eller 50% skadebonus og rustning. Dette er helt breder, eller begynningene mine. Og hei Daria, Daria kommer klart. Fuck, så er det vant til å heve folk som snakker i mikrofonen når det ikke er noen der. Synes du det er rart? Eller snakker i mikrofonen når det ikke er noen der? Det er en vanesak. Jo, det er en vanesak. Vi blir vant til etter hvert. Etter hvert. What?
Ja, du fikk 10 kroner for å etterpå det. Shouldn't take too long. My arrows will fly true. I will rid them from these lands. Swiftly. Sånn, da sender jeg den her, sånn her. We're done building over here. Let's get working. Og så fikk jeg til sånn der. Fordelen først er bare sånn at jeg sier en del av hva jeg gjør, sånn. Få litt planlagt om hva jeg gjør. Raffest. Det er rasebevisst, altså. Det er rasebevisst. Han var farlig, bror. Han var farlig. Hva snakker han? Ikke etter meg. Ah, du prøver å drøpe meg her. Ok, jeg vil ikke dø, så jeg går tilbake. Han prøver å være, oh shit. Det er så ekte for meg. Hvorfor skal jeg falle seg ikke? Så må jeg bygge litt sånn. Her skal jeg bygge. Den der med... Ja, og så... Jeg sa ikke at du overrekt, jeg bare sa til... Jeg sa ikke at du overrekt, jeg bare sa til... Du er... Jeg har sitt. Bør du klitsa hjul? Bruker du? Hva er bruker du? Hva bruker du? Åh, du bruker idrar, ikke sant? Hva? Jeg kan ikke... That's what she said. Swiftly! We need something built! Don't let those goblins close! We got work to do! The enemy is a fire spell! We can use the flaming arrows now! There's a good place! Bow's ready! Our resources run low! Og så det er sånn kjedelig ferdig som det var litt sånn slakket som nå før Kubitek. Så jeg kan liksom ikke skrike om det var ferdig. Where are we building? Som er litt... They will feel the sting of my arrows! Where do I go with this? Der, that's been there. Come Rangers, let us scout for Gondor! Det var drikkepausen vår på 3 sekunder. Det var så verdt det. Keep it down! We can hide out there! Tools ready! My skill will be seen by all! Hurry! Oh shit, nå har jeg fritt seg helt spillet. With haste! Nå er den på 16 FPS bare. 18-20-20. Nå kan jeg gå tilbake igjen. Swiftly! Bra. Hurry! We got work to do! Let's get to work! We must find more resources! Tools ready! Men til mitt forsvar, det er en dude på YouTube, ikke sant? Som har mange millioner subscribers der. Og vet du hva han gjør? I alle videoene sine. Han sitter og spiser cornflakes. Sånn her. Med langt skjegg i hele videoen, hver eneste video. Han snakker ikke engang, han sitter sånn her. Og ser på ting bare i alle videoene sine. Han gjør ingenting. Men til mitt forsvar, det er en dude på YouTube, ikke sant? Som har mange millioner subscribers der. Og vet du hva han gjør? I alle videoene sine. Han sitter og spiser cornflakes. Sånn her. Med langt skjegg i hele videoen, hver eneste video. Han snakker ikke engang, han sitter sånn her. Og ser på ting bare i alle videoene sine. Han gjør ingenting bokstavlig talt. Jeg vet ikke. Jeg var sånn person på YouTube som så på. Han var kjøpt og... Bare sånn masse teide ting nå. Han gjorde så mye teit. Han bare satt og spiser cornflakes og masse sånne ting. Han tjener penger, liksom. What? Jeg ble døpet for mye høyt. Å, nå har jeg gøtt hele filmen. Jeg sikker på jeg filmer, så blir det litt mer som gøpt. Ja, nå er det på. Hva snakker han? Det går ikke an å være så god som meg. Ja, hva for noe? Det er 5 år siden, tror jeg. 4-5 år siden. Det er 4-5 år siden. Jeg var litt sånn. Hva snakker han? Det går ikke an å være så god som meg. Ja, hva for noe? Det er 5 år siden, tror jeg. 4-5 år siden. Det er 4-5 år siden. Jeg var litt sånn. Jeg gikk liksom i andre, tror jeg. Første. Nei, det er flere år siden.
Jo, vi gjorde det. Vi spilte før første gang, så vi bodde bakgrunn av tiden, og vi spilte første gang pappa, vet du. Når han var kanskje bort sammen. So, gotcha. Jeg spilte her ganske lenge. Ja, men jeg spilte ganske lenge. Men vi spilte ganske sjeldent, da. Oh. Ja, men vi gjør nesten hver gang jeg er hos mamma. Vi kommer til å bli taket for å spille noen ting, for vi har ikke nett hos mamma. Så... Nei, det 4G. Det 4G, vet du. 4G saker. 4G 4G også, tror jeg. Det sånn teit reklame eller noen ting. Ja. 4G? Nei, ikke 4G, vet du. Hæ? Ja, vet du. With haste! Onward! Swiftly! Away! Det er så mange feilte jeg kan med. Det er så mange reklamer i går, var den duten sånn der, ja. Eller han hjalp dotteren sin med å kjøre... sykkelen sin første gang, ikke sant? Og så når dytteren av sykkelen sin sykler, så ser han bare sånn masse sånn kødd, og så sitter han på et fly. Så sier han der, åh, gått med et rang, spis masse fin mat på en treet, så han sitter rang. Bekjent med han duten du aldri bekjent med, gifte han med en fin kjole og masse sånn bullshit. Og så sitter dotteren og bare, pappa, hører du? Åh faen, altså, hvorfor har du bygd en fucking myr? Dette kommer forbi, ikke sant? Jeg håper det ikke. Det er skitten, altså. Jeg sa det, jeg kommer forbi enkelt. Så han er level 2 også. Det er tobbelt, si. Ja, jeg filmer nå. Jeg har gjort det egentlig ganske tid. Tuber-sim, hvorfor heter det tuber? Er det sånn tuber-simulator? Åh, det er leper, altså. Den lille skittende bananrumpe. Ja, det er en healing glitch på spillet, ikke sant? Hvis du tar, trykker på den her, venstreklikker, så kopper jeg høyreklikker her ned, og så fungerer det fortsatt. Og jeg trodde så var han virkelig skjønte at det er noe. Men tidligvis er han bare dum, så han skjønte ikke det, og han er akkurat, han er ganske litt vanlig, så det går fint sånn. Ja. Så har du klart å dø opp da. Ok, du har liksom én heal da, så du får ikke brukt noe sånn mer enn det akkurat. Åh, stikker det nå, sånn, stikker det. Vent det. Ja, hva snakker du om? Jeg dreper meg bare, det er ikke et problem. Jeg trenger ikke å komme ned. Jeg vet ikke hva sånn bruker til å tenke. Den... Vet ikke. Hvorfor er det skjønt at jeg har lyst til å bli meg sånn veldig. Akkurat som også, det går sånn. Det går egentlig fint. Let's get to work! Another! Another! Det er nok ikke kans. Over her! There's another one! Away! It's the fortress! Away! Slay them! Keep an arrow ready! The enemy is near! Quiet a minute! Let's get working! Come Rangers! Let's scout for them! We must hold them off! Du bygger virkelig sånn bullshit igjen da. Du bruker masse walls i navnet på det. Når du vet det er riktig høy, altså. Shit, er det tatt? Akkurat det. Mange. Ringene sære, på hoviten, en av de mest populære evita-filmene gjennom tidene. Digger hun ringene. Jeg synes ringene sære ikke er så veldig, veldig bra. Hobbiten er helt ok, men... Åh, tusen takk, altså. Du skaffer masse tropper, det blir masse eksplikant. Det var slutten av episode 1. Vil du se på neste episode? Vent litt, og se på episode 2. Tusen takk, og ha det bra.